Kapittel 1. Karl Marx ble født 5. mai 1818 i den stille, lille byen Trier i Tyskland. Verden rundt ham var i stor forandring. Gamle kongeriker falt, og nye ideer spredte seg raskt. Karl vokste opp i en jødisk familie, men livet deres var ikke enkelt. Hans far, Heinrich Marx, var advokat og ønsket et bedre liv for familien. På den tiden i Tyskland møtte jøder mange restriksjoner. For å beskytte familien valgte Heinrich å konvertere til kristendommen. Dette var en stor forandring for familien og påvirket også Karl dypt. Karl var en nysgjerrig gutt som elsket å lese og lære om verden. Faren hans støttet hans interesser og fylte hjemmet med bøker og ideer. Karl ville forstå hvorfor ting var som de var. Selv som ung hadde Karl en sterk lidenskap og ønsket å forandre verden, selv om han ikke helt forstod den ennå. Rundt ham spredte nye ideer om frihet og rettferdighet seg, noe som både fascinerte og forvirret ham. Familien hadde et komfortabelt liv, men merket presset fra de urolige tidene. Denne usikkerheten påvirket hvordan Karl så på verden senere i livet. Som tenåring gikk Karl på skole i Trier, der han var en flink elev. Han studerte litteratur, filosofi, historie og vitenskap og likte spesielt ideene til kjente filosofer. Karl var også litt av en rebell. Han likte å stille spørsmål til de som bestemte, og han fulgte ikke alltid reglene. Lærerne hans ble både imponert og bekymret over dette. Denne siden av Karl fulgte ham gjennom hele livet. Etter skolegangen dro Karl til universitetet i Bonn. Der ble han raskt opptatt av festing og slåsskamper, noe som bekymret faren. Han ble derfor sendt til universitetet i Berlin, et mer disiplinert sted, men ble også der påvirket av radikale ideer. Radikale ideer handler om å ønske store forandringer i samfunnet. De som har radikale ideer, vil ofte endre systemer som de mener er urettferdige, som for eksempel politikk, økonomi eller sosiale regler. Kapittel 2. Da Karl kom til Berlin, ble han kjent med filosofen Hegels ideer. Hegel mente at historien alltid var i endring, med konflikter mellom ulike krefter. Dette gjorde inntrykk på Karl, som begynte å tenke på hvordan disse ideene kunne forklare kampene i samfunnet. Karl ble med i en gruppe radikale tenkere, kalt de unge hegelianske. Disse unge mennene ønsket å forandre samfunnet og diskuterte ofte filosofi, politikk og religion til langt på natt. Karl elsket disse diskusjonene. Karl begynte å skrive artikler for radikale aviser, noe som vekket myndighetenes oppmerksomhet. De så på ham som en utfordrer til det etablerte, en bråkmaker. Men Karl var fast bestemt på å fortsette, uansett risiko. Karl skrev skarpe artikler om urettferdighet og utfordret samfunnets strukturer. Han brydde seg ikke om å være populær, han ville få frem sannheten. Han ønsket å vise folk at ting ikke nødvendigvis måtte være som de var. Fra ung alder var Karl en svært nysgjerrig og spørrende gutt. Han lurte på alt fra hvorfor himmelen var blå, til hvorfor noen mennesker jobbet hardt, mens andre ikke trengte det. Hans far oppmuntret ham til å lese og lære om verden.
Karl var en flink elev og svært interessert i store spørsmål om frihet og rettferdighet. Men han var også en rebell. Hvis noe virket urettferdig eller ulogisk, sa han ifra. Dette gjorde lærerne både imponert og bekymret. På universitetet i Berlin ble Karl enda mer interessert i filosofien til Hegel og ideen om dialektikk, eller historisk endring gjennom konflikt. Han mente at verden kunne forandres hvis man forstod disse kreftene. Karl og hans gruppe utfordret samfunnets normer. De diskuterte hvordan religion, politikk og filosofi burde endres for å skape et bedre samfunn. Disse diskusjonene var viktige for Karl, som ønsket å forstå verden for å endre den. Myndighetene ble bekymret for de radikale ideene Karl og vennene hans spredte. Møtene deres ble overvåket, og myndighetene begynte å sensurere og forby skrifter fra slike grupper. Dette gjorde bare Karl mer bestemt på å fortsette. Karl begynte å se verden på en ny måte. Han så samfunnets problemer som en del av et system, der noen få hadde all makt og mange ble undertrykt. Dette ble starten på Karl sine tanker om rettferdighet, tanker som ville påvirke hans framtidige arbeid. Kapittel 3. På universitetet ble Karl Marx ikke bare en student, men en opprører med et mål. Han ville ikke bare lære, men også forandre verden. Sammen med andre unge radikale studenter diskuterte han store ideer som frihet, likhet og rettferdighet. Karl og vennene hans var inspirert av filosofen Hegel, som mente at forandring skjedde gjennom konflikt. Karl så på Hegels ideer som en nøkkel til å forstå og løse samfunnets problemer. Disse radikale møtene ble snart overvåket av myndighetene, som så på Karl og hans venner som en trussel. Karl fortsatte likevel med sine kritiske tekster mot regjeringen og samfunnet, noe som gjorde ham upopulær blant universitetsledelsen. Til slutt måtte Karl forlate universitetet i Bonn. Med støtte fra faren begynte han studiene på nytt ved universitetet i Berlin, en by med mange intellektuelle og nye ideer. I Berlin ble Karl enda mer fokusert på studiene og brukte mye tid i biblioteket på å studere filosofi, historie og politikk. Men han fortsatte også å delta i radikale diskusjoner med unge hegelianere. Sammen med de unge hegelianerne utviklet Karl ideen om klassekamp, konflikten mellom de med makt og de uten. Han begynte å se verden som delt mellom rike og fattige, mektige og undertrykte. Karl skrev artikler i radikale aviser der han kritiserte regjeringen og kapitalismen. Hans ord var sterke og lidenskapelige. Han ville se en verden uten utnyttelse og undertrykkelse. Myndighetene fulgte med på Karl og så ham som en farlig skikkelse som kunne inspirere til opprør. Til tross for presset fra myndighetene, nektet Karl å tie, noe som igjen førte til at han måtte forlate universitetet. Berlin ble et vendepunkt for Karl. Her utviklet han ideene som skulle forme hans fremtidige arbeid. Karl Marx var nå klar for sin videre reise, en reise som skulle prege verden for alltid. Kapittel 4. I Berlin møtte Karl en spesiell kvinne som skulle forandre livet hans, Jenny von Westphalen. Jenny kom fra en stor familie og var både klok og selvstendig, noe Karl likte godt. Selv om de hadde ulik bakgrunn, ble de raskt forelsket.
Jenny og Carl ønsket begge å utfordre samfunnet og kjempe mot urettferdighet. Selv om Jennys familie var skeptisk, støttet hun Carl og sto ved hans side, uansett hvor risikabelt det var. Etter hvert ble livet vanskeligere for Carl, da ideene hans ble mer radikale. Artiklene hans ble ofte sensurert, og han slet med å finne en stabil jobb. Men Carl og Jenny holdt sammen, og var bestemt på å støtte hverandre gjennom alle utfordringene. I 1843 giftet Carl og Jenny seg i en enkel seremoni. De ønsket å starte livet sammen, ikke som rike aristokrater, men som partnere i kampen for en bedre verden. De flyttet snart til Paris for å finne fred til å jobbe. I Paris møtte Carl Friedrich Engels, som delte de samme radikale ideene. Engels og Carl ble nære venner og samarbeidspartnere, og sammen begynte de å utvikle ideene, som senere ville bli til det kommunistiske manifest. Carl og Jenny levde et liv i fattigdom og usikkerhet i Paris, men de ga aldri opp. De fikk en datter, som de også kalte Jenny, men utfordringene var mange. Jenny støttet Carl fullt ut, selv når arbeidet hans var farlig. Hun trodde på ideene hans og delte hans drøm om en rettferdig verden uten undertrykkelse. Carl fant styrke i hennes støtte, og sammen fortsatte de kampen. Gjennom årene møtte de mange utfordringer og måtte ofte flytte. Men kjærligheten deres forble sterk og ga dem håp i en utrygg verden. Sammen delte Carl og Jenny både kjærlighet og et mål om å skape forandring. Kapittel 5. Carl og Jenny flyktet fra Tyskland og flyttet til Paris. Byen var full av håp og nye ideer, men også mange utfordringer. I Paris begynte Carl å kjempe aktivt for rettferdighet. Han skrev lidenskapelige artikler i radikale aviser. Artiklene kritiserte urettferdighet og utnyttelsen av arbeiderne. Myndighetene reagerte sterkt. De så på Carl som en trussel, og artiklene hans ble forbudt i flere land. I Paris prøvde Carl også å forstå årsakene til urettferdighet i samfunnet. Der møtte han Friedrich Engels, som kom fra en rik familie. Engels hadde også sett kapitalismens urettferdighet. Sammen begynte de å samarbeide for å forstå verden bedre. I 1844 startet Carl og Engels å skrive tekster om samfunnet og forskjellene mellom folk. De mente at samfunnet var delt i to grupper. Borgerskapet eide fabrikker og ressurser. Proletariatet måtte arbeide for dem. Carl og Engels mente at denne kampen mellom gruppene var et stort samfunnsproblem. Proletariatet betyr arbeiderklassen. Altså de som jobber. Og ofte har lite eiendom eller rikdom. Proletariatet må ofte selge arbeidskraften sin til dem som eier fabrikker og bedrifter, som Carl og Engels kalte borgerskapet. I 1845 ble presset fra myndighetene i Paris for stort. Carl og Jenny flyttet videre til Brussel. Der fortsatte Carl å utvikle ideene sine. Han jobbet hardt med tekstene sine, selv om de hadde lite penger. Jenny støttet ham gjennom alt. Hennes tro på arbeidet hans ga Carl styrke til å fortsette. Kapittel 6.
I 1848 publiserte Karl og Engels det som skulle bli et av historiens mest kjente politiske dokumenter, Det kommunistiske manifest. Denne korte boken var en oppfordring til handling for arbeiderklassen, et kamprop for proletariatet om å reise seg og styrte borgerskapet. Manifestet var tydelig, dristig og kompromissløst. Det erklærte at historien til alle hittil eksisterende samfunn historien om klassekamper, og det avsluttet med et kraftfullt budskap. Workers of the world, unite. You have nothing to lose but your chains. Manifestet spredte seg raskt, og I flere land brøt det ut revolusjoner. Folk gikk ut I gatene for å kjempe for rettferdighet. Men opprørene ble stoppet av myndighetene, som fryktet ideene til Karl og Engels. Karl og Engels måtte flykte igjen, denne gangen til London. Der levde de under vanskelige forhold. Karl begynte på sitt viktigste verk, Das Kapital, som var en grundig analyse av kapitalismen. Selv om familien levde I fattigdom, ga Karl aldri opp. Han trodde at arbeidet hans kunne inspirere fremtidige generasjoner til å forstå og endre verden. Jenny sto ved hans side, og støttet ham gjennom alle utfordringer. Gjennom sine skrifter etterlot Karl en arv som ville påvirke verden lenge etter hans død. Hans ideer inspirerte revolusjoner og bevegelser verden over, og han trodde alltid på en bedre fremtid for alle. Kapittel 7. Etter at revolusjonene I 1848 mislyktes, måtte Karl og familien flykte fra Paris. De dro til Brussel, men Karl ble fulgt av sitt rykte som revolusjonær, og de måtte snart forlate også Belgia. London ble deres neste og siste hjem. Livet I London var hardt. Karl, Jenny og barna bodde under dårlige forhold og slet økonomisk. De levde I fattigdom, barna var ofte syke, og familien opplevde konstant økonomisk press. Til tross for utfordringene nektet Karl å gi opp. Han fortsatte å skrive, overbevist om at ideene hans kunne endre verden. Med få venner og mange fiender var han ofte isolert, men fortsatte sitt arbeid med sterk tro på sine teorier. Karl brukte mye tid på British Museum, der han studerte kapitalismens strukturer og problemer. Dette arbeidet skulle bli grunnlaget for hans viktigste verk, Das Kapital, en grundig analyse av kapitalismen. Engels, bestevennen til Karl Marx, støttet familien økonomisk når det var mulig. Uten Engels hjelp ville det vært vanskelig for Karl å fortsette sitt arbeid. Engels støtte var avgjørende for forskningen og skrivearbeidet til Karl. Livet til Karl og Jenny I London var preget av sykdom og tap. De mistet flere barn til sykdom, og de som overlevde, var ofte syke. Til tross for dette, forble Jenny trofast ved Karl sin side og støttet hans arbeid. Selv om revolusjonsånden fra 1848 hadde stilnet, beholdt Karl troen på endring. Han fortsatte å skrive, og uttrykke håp om at arbeiderklassen en dag ville reise seg og skape et rettferdig samfunn. Karl trodde at kapitalismen en dag ville kollapse. Kapittel 8. Etter hvert som årene gikk, ble Karls helse dårligere. Langvarig arbeid, fattigdom og tap av flere barn
hadde satt dype spor. Likevel fortsatte han å jobbe på sitt viktigste verk, Das Kapital, som han håpet ville avsløre kapitalismens feil og inspirere til forandring. I 1867 ble den første delen av Das Kapital publisert. Dette var resultatet av mange år med forskning og analyser. Boken kritiserte kapitalismen og beskrev hvordan systemet førte til utnyttelse av arbeiderne og økonomisk urettferdighet. Selv om boken var viktig, tok det tid før den fikk stor innflytelse. Karl fortsatte å arbeide på andre og tredje bind, men hans sviktende helse og økonomiske vansker gjorde dette vanskelig. Livet i eksil var ensomt og vanskelig for Karl. Han drømte om revolusjon og et rettferdig samfunn. Men han tilbrakte sine siste år i en liten leilighet i London, langt fra politikken han ønsket å påvirke. Friedrich Engels var Karls nære venn og støttespiller. Engels jobbet i familiens tekstilbedrift og ga økonomisk støtte til Marx-familien. Dette gjorde det mulig for Karl å fortsette arbeidet sitt. Karl og Engels hadde et unikt vennskap og et felles mål. De diskuterte samfunn og politikk sammen. Engels bidro med sin kunnskap om økonomi og hjalp også med å skrive Das Kapital. Karl og Engels trodde at kapitalismen en dag ville kollapse. De mente at den ville bli erstattet av et mer rettferdig system for alle. De håpet at arbeidet deres ville inspirere fremtidige generasjoner til å kjempe for et bedre samfunn. Karl døde i 1883, men ideene hans spredte seg videre. Das Kapital og Det kommunistiske manifest inspirerte senere bevegelser og debatter over hele verden. Engels støtte og vennskap var viktig for Karls verk og arv. Historien om Karl Marx handler ikke bare om en mann. Den handler også om et vennskap og en felles tro på at verden kan bli et bedre sted. Sammen trodde Karl og Engels at deres ideer kunne skape en varig forandring i verden. Kapittel 9. Selv om Karl levde i fattigdom, ga han aldri opp. Han trodde på rettferdighet, og arbeidet hans ga håp til fremtidige generasjoner. Engels hjalp Karl og familien økonomisk, slik at Karl kunne fortsette sitt arbeid. Etter Karls død fullførte Engels de siste delene av Das Kapital, slik at arbeidet ble bevart. Karl offret mye for sine ideer. Selv om han ikke fikk se resultatene, trodde han alltid på at ideene hans kunne skape en bedre verden. Arven etter Karl har inspirert mange til å kjempe for rettferdighet og likhet. Etter Karls død ble ideene hans viktige i store bevegelser, som den russiske revolusjon i 1917, led av Lenin. Ideene hans inspirerte også revolusjoner i Kina, Kuba og mange andre land. Men noen regimer som brukte hans ideer, tok dem i en annen retning, og dette førte til undertrykkelse og vold. Dette har skapt debatt om hvordan vi bør forstå Karls ideer. Selv om folk tolker ideene hans forskjellig, kan vi ikke nekte for at Karl Marx har hatt stor innflytelse. Hans tanker om kapitalisme og klassekamp er fortsatt relevante i dag. Han trodde på kraften i ideer og viktigheten av å stille spørsmål ved samfunnet rundt oss. Arven etter Karl Marx utfordrer oss fortsatt til å tenke kritisk om verden.
Ideene hans lever videre og inspirerer folk til å drømme om en bedre og mer rettferdig fremtid.